Og feil transperson homofil med jøde, og da ser vi at det som egentlig står om er nesten forkastet ut av Sions vises protokoller og annen klassisk antisemittisk transperson-kultur. Og fiendebildet er helt Jeg vet ikke helt hva perspektivet han snakker ut fra. Vi ser det veldig tydelig land som Ungarn, Polen. Det var en måte å se ting på. Det var når man kjører et program som er... Samling. Forhåndsstil. Ja, det er jo en forhåndsstil. Det er en opplevelse. Det er jo ikke hva skal man snakke om. Da blir det jo spørsmålsgård. Det er sånn. Ja. Men det vil jo alltid være, så... Når man deler en vinkling, så... Det er jo sin vinkling. Ja. Ikke alle tenker sånn vi gjør. Nei, vi har ingen av fjerde hjerne. Ja. Har du sett forklaringen på den? Ingen av fjerde hjerne. The brain of the INFJ. Forklaring på? Ja, vent.